I motsetning til Hardrock tidligere i kveld, så skal ikke budskapet brøles ut i salmer. Det enkle kan være det beste, og Sondre beviser at til og med hvisking kan fange oppmerksomhet. Hei. Hallo. Sondre. Helene heter jeg. Jeg skal synge Blått en dag. Så hjelp meg Gud å nynne på den sangen. Første gangen da jeg hørte den sangen, det var en begravelse, og det var farmor sin begravelse. Blått en dag, et øyeblikk om gangen. Så utrolig klart og vakkert. Jeg har lyst til å utfordre deg litt grann, for å skape en enda større variasjon og dynamikk. Hva hvis du hadde prøvd helt i starten nesten hviske? Blått en dag, et øyeblikk om gangen. Hvilken trøst for min forsakte ånd. Da fikk jeg frysninger. Jeg kjenner det på pulsen min at her er det ikke fullt res inne i kassa. Det er bare ro. Så det var veldig godt. Nå bare står tiden helt stille. Det er så deilig. Det var så godt. Ja, Mona, fra Jimi Hendrix til dette. Ja, det var helt nydelig. Altså, det du klarte å gjøre i begynnelsen der, å holde igjen, og som var en genistrek fra Helene, og be deg om å på en måte fortelle det, som gjorde at jeg kjente at ja, dette handler om at man skal ta ett øyeblikk og en dag om gangen, og at det vil løse seg, man vil finne styrken. Og så ble det så sårt og bart og helt nydelig, og så tok du den opp på andre verset. Altså, jeg synes det var helt vidunderlig, nesten som jeg var litt nærmere himmelen. Litt mer religiøs, jeg er ikke så religiøs. Det var nydelig. Tusen takk. Helene. Det er jo akkurat det en salme, eller en gammel sang, som er en av disse vakre salmene Lina Sandell, som har skrevet Blått en dag, har klart å skape. Denne enkle melodien, denne vakre teksten, som du klarer å ta helt ned, sånn at vi sitter og lytter til hvert eneste ord.
Og det akkurat nettopp da, når man tør å ta det helt ned, og ikke tro at hvis man synger sterkest, det da ordene kommer best nok fram. Det når du klarer å ta det ned sånn som du gjorde, det da det blir sårbart, og det da folk begynner å lytte med hjertet sitt, og du sto nå med hjertet i hånda. Så jeg utrolig takknemlig for at du lyttet. Men ikke minst så er det kunsten å formidle det videre, og gjøre det på din måte, og det klarte du absolutt. Tusen takk. Tusen hjertelig takk. Sondre, familien din aktiv i pinsemenigheten, og da lurer jeg på, hva ditt forhold til salmer? Det kanskje ganske sterkt. Det ganske sterkt. Det der jeg har lært å uttrykke følelsene mine, og når jeg da skal stå her og gjøre dette her, så blir det som om jeg skulle ha stått i kirka og bare, her hjertet mitt, dette det jeg føler nå. Var det, altså, det var kanskje der du oppdaget musikken nå, sånn generelt? Det var det, vet du. Det godt for en brun å bli gudbrandsøl, vet du, å oppdage musikken på et fredelig sted. Du har gjort ditt for i kveld. Nå skal du bare få gå bak og slappe av. En applaus til Sondre!